20 år inn i framtida. Mye av kulturlandskapet er det samme, og Mjøsa er der fortsatt. Kornåkrene og graslandet Norge. Vi har blitt 7 millioner innbyggere. Matproduksjonen har økt. Men stopp. Greier vi det? Vi skal høre mer om disse framtidsbildene, men først noen skritt tilbake til 2013 og visjonen om et nytt prosjekt. I Agropol så skal jord- og planteforskere sammen med økonomer og samfunnsforskere prøve å finne ut hva som skal til for å øke avlingsnivået og dermed matproduksjonen i Norge. Hvorfor tar ikke bonden i bruk den beste agronomiske praksis? Har det noe å gjøre med økonomi? Er det lønnsomhet? Eller er det andre sosiokulturelle forhold? 2013. Den første samlinga i AgroPro. Agronomi for økt matproduksjon. Med over 50 forskere og andre deltakere. Organisert i 5 tematiske arbeidspakker. Nå, etter 4 år, er AgroPro ved veis ende. Så får vi en bedre agronomi og økt matproduksjon? Rundballer er det lett å lage. Spørsmålet er jo hva de inneholder. På utvalgte gårdsbruk med grovfôr og kornproduksjon er det undersøkt praktiske utfordringer for å øke avlingene. Forskerne har diskutert mulige forbedringer sammen med gårdbrukere og rådgivningstjeneste. Men bonden kan også få hjelp via internett. Til hjelp for valg av høstetid så har vi et nettbasert prognoseverktøy som vi kaller for grovfôrmodellen. Den modellen bruker klimadata som samles inn på nesten 100 ulike klimastasjoner rundt omkring i landet. Gjennom dette verktøyet kan en beregne hvor stor avlingen har og hva slags kvalitet fôret har til enhver tid. Et annet tema, robuste planter, har dreid seg om økt overlevelse og varighet av rødkløver. For kornet har det handla om å finne sorter som tåler jordpakking og våte forhold. Ja, i dag så er det jo mye regn i lufta her på Vollebekk, og vi har jo sett gjennom flere sesonger at det kommer episoder med mye, til dels mye nedbør, kanskje mer hyppig nedbør enn det vi har hatt før. Og vi har gjort et studie i AgroPro på hvordan kornsorter, kornarter og sorter kan tolerere mer vannmetta jord uten å gi en betydelig avlingsskade. Gjennom 4 år har forskerne screena det norske hvete- og byggmaterialet for å finne sorter som kan anbefales under slike forhold. Planteforedling for robuste sorter må utvikles, men dyrkingsteknikk er også viktig. Kornavlingen i Norge har stagnert. Det må vi gjøre noe med. Mange kan ta større avlinger og oppnå bedre lønnsomhet ved å optimalisere alle ledd i produksjonen. Det er mye fokus på det såkalte avlingsgapet. AgroPro har undersøkt hvilke faktorer som påvirker avlingspotensialet, og hvor mye avlingene kan øke. Ja, her har du som frukte, gulrust, du har mjøldog, og jommen hadde så vidt det var litt lus òg. Avhengig av distrikt kan kornavlingene øke fra 3-25%, viser AgroPro. Og nøkkelen til økte avlinger kan ofte ligge gjemt i jorda. Jordforskere har undersøkt hvordan kjøring med tunge maskiner pakker jorda. Hvis vi ser på den, så ser vi at den strukturen bærer preg av overkjøring. Så vi ser at det er forskjell mellom den strukturen som ikke er kjørt over, og den strukturen som er kjørt over. AgroPro har også laget en norsk versjon av Terranimo, der bonden ut fra egne forhold kan beregne risiko for jordpakking. Vekstskifte, næringstilgang, jord og jordstruktur er viktig. AgroPro har bl.a. brukt de langvarige forsøksfeltene til NMBU på Ås. Her er vi på området på NMBU, hvor vi har hatt et langvarig omløpsforsøk med korn, som ble startet i 1953.
Her kan en se de langvarige effektene av eng i omløp i forhold til kornavling, jordstruktur og karboninnhold i jorda. Det er lagt ut nye forsøk og testet ny metodikk for å undersøke tilgjengelighet av fosfor for plantevekst, og i hvilken dybde planterøttene henter næring gjennom vekstsesongen. Vi ønsker å øke varigheten av kløver, og for å kunne studere dette forsøksmessig er vi kløver i renbestand. Renbestand, det vil si blandinger av ulike gras uten kløver, og også noen blandinger hvor vi har både kløver og gras sammen. I AgroPro tar 5 stipendiater doktorgrad. Blant annet undersøkes det om det er et kritisk nivå av organisk innhold i jorda for kornavlingene. Jeg er hovedsakelig interessert i rollen som organisk materiale i jord spiller for å opprettholde avlingsstabilitet over tid i kornvekster i Norge. I en del av denne arbeidet så er jeg interessert i å se om biokur som en alternativ bruk av organisk materiale, for eksempel halm og skogsvirke, og om vi kan få de samme effekter som vi ofte får i humus eller moldjord, som vi får fra biokur. Jo da, slik kunne kanskje avlingskampen ha vært, men det gjelder jo ikke å bli ferdig først. Utvalgte bønder innen korn og grovfôr har konkurrert om å få størst avling med best mulig kvalitet. AgroPro har lagt stor vekt på formidling, både gjennom markdager, artikler og avlingskampen. Veiledning av studenter har også vært viktig. Gjennom prosjektet er det også studert miljøkonsekvenser av ulike dyrkingssystemer og målt utslipp av lystgass. Dette er vår selvgående FieldFlux-roboten. Flux står der for utslipp, som kan måle lystgassutslipp automatisk og autonom. Det vil si at vi kan sitte på kontor når det regner som i dag, og kan se dataene mens de blir målt, og kan se hvor den er. Her registreres hvordan pH påvirker tap av lystgass. Livsløpsanalyser, LCA, er også brukt for å vurdere miljøkonsekvenser. Men dersom vi skal øke avlingene, hvordan kan det da utnyttes for å gi mer mat? Vi rykker tilbake til start og prøver med et nytt overblikk, det vil si samfunnsforskernes framtidsbilde. I AgroPro sin scenario-rapport har samfunnsforskerne ledet arbeidet med utvikling av 3 alternative veier framover. Vi innledet med det ene et produksjonsorientert scenario. Men forskerne selv tror ikke at noen av de 3 skisserte framtidsbildene vil realiseres. Produksjonsalternativet svikter fordi fokus på stordrift og arbeidseffektivitet fører til arealavgang og etter hvert redusert samlet produksjon. Samtidig sier de at rapporten er ment å være et diskusjonsgrunnlag, for muligheten for økt matproduksjon, den er der. På sluttseminaret de neste dagene så vil detaljerte resultater fra de forskjellige arbeidspakkene i prosjektet bli lagt frem. Og vi håper at dette kan danne en agronomisk plattform for videre forskning på hvordan agronomi kan bidra til økt matproduksjon i Norge.